så var min far musikklærer på en på et gymnas i Kristiansand. Det var han som hadde ansvar for å kjøpe inn alt av plater, så vanligvis jeg kjøpte han inn rar jazz, ECM-greier og Uriah Heep innimellom og diverse. Men plutselig da, så kom han hjem med en plate med en bilde av en leende, tilsynelatende full mann på coveret. Og jeg ble pisseredd av å høre på den platen der. Livredd, hva dette for noen skumle greier? Det hørtes umikset ut, det var skittent og utrolig skumt med marimbaen og alt det der. Jeg tenkte, det der må jeg høre på når jeg blir cirka 25. Jeg tok min far den med på skolen for å sette den inn i arkivet der sammen med de andre. Hold det, Bøddingsen. 2 dager senere var platastjålet. Hvis du er her i dag, din jævel. Raindogs.